Gikk det bra, eller? Heinseter ligger jo der nede. Og så jeg her oppe. Og det et vann som ligger rett der bak der. Så det heter Selkjønnlegre. Så der ligger den koia som jeg i nå. Og så vurderer jeg da å gå det stykket her ned til Rævhølleren i morgen. Fredag det meldt det dritværet. Da vet jeg ikke helt hvordan jeg skal legge ruta. Det ikke blir for langt heller på de få dagene her. Det mulig jeg går ned til Rævhølleren og så legger jeg meg et eller annet sted nede her, og så at jeg går litt samme veien tilbake igjen. Det godt mulig. Det får vi bare se an. En selkjønnlegre heter det oppi her. Jeg så akkurat en person som gikk forbi her med 2 bikkjer og noen pulker, så det var jo mulig eller han eller hun hadde tenkt å være her, men her var de opptatt, og det ikke så god plass, og bikkjer hadde vært litt kjipt for meg, fordi jeg er allergisk. Det blir å fyre et par timer, og så kjenner jeg bare blir mer og mer sigen. Så det blir ikke sent i kveld i hvert fall. Det er i hvert fall helt sikkert. Det er digg da, å sitte sånn foran ommen og kjenne varmen og bare sitte og slappe av. Helt nydelig. Høre vinden suse ute. Nå måtte jeg tette et høl oppi taket her, for der sto jo snøen inn. Så nå er det slutt. Det er derfor det så mye snø inne i hjørnet her. Det får du regne med i en sånn by som dette. Jeg driver og trener med dekk og sånn, men flate det noe annen statisk bevegelse når du går på ski, så jeg går for lite på ski. Jeg skulle hatt mye mer turer på ski. Hjelper ikke bare med disse dekka. Blir sliten helt annet sted. Det klart det bra trening det også, men jeg skulle nok rusla litt mer på ski, altså. Så det får jeg tenke på til neste sesong. Jeg lærer hele tiden, vet du. Nå har jeg gått 2 mil i dag da. Det ble jo en liten omvei, så det ikke 2 mil hit, men 2 mil har jeg gått. Litt over 2 mil. Jeg ikke vant til å gå så lange etapper, ja, altså. Men det var det til å tøye grensene litt da. Så blir det noe sterkere. Når man på en sånn tur, så blir det sterkere fra dag til dag, altså. Det merker den. Det pleier alltid å være mye sprekere på vei hjem. Nå blåser det heftig her, altså. Det vel liten kuling, tenker jeg. Det var skikkelig godt, altså. Det katta var. Det blir kaldt. Nei.
jammen deilig å ligge I denne hytta her, altså. God morgen. Ja, I dag det litt sånn nesten det regner ute. Og så blåser det godt, kan man si. Så det kan jo bli fin dag I dag. Ned mot Revhælerne. Oi. Ja, det på tide å smelte litt snø. Lage noe vann. Trenger noe vann. Så har vi fått fyra opp I ovnen. Og her har jeg sovet I natt. Jeg sover helt greit, egentlig. Passer greit. Våkna på gangen, for det blåste så fælt. Da blir det å få seg en frokost, og så bare komme seg av gårde. Se om man kan finne et sted med litt le for vinden. Jeg har meldt 10 sekundmeter I dag. Jeg tror det I hvert fall blåser det, og så skal det bli mer I morgen. Så vi får se hva vi ender opp med. Skjegget full av havregrøt, og det digg. Herlig. Da vi klar for å gå. Flate det blåser, altså. Det blir en slitsom tur over fjellet. Får vinden midt imot. Vi får prøve oss og se hvordan det går. Da har jeg kommet opp på platået som jeg skal gå bortover før jeg skal stige over til Revhælerne. Det utrolig vakkert da. Selv om det kjipt å gå med vinden I trynet. Det går greit foreløpig. Håper jeg klarer å finne et teltplass som sånn rimelig greit. Men nå får jeg labbe på her, for da kommer det noe snøvær her også.
godt over halvveis. Bakenfor det bakerste fjellet der, her jeg kommer fra før i dag. Jeg er så heldig å få sol i hvert fall da, det er helt kanon. Fantastisk. Jeg synes det er lite snø, altså. Jeg tror det pleier å være mer snø på Hardangervidda enn dette her. Jeg tenker at da kan jo ikke snøskredfaren være så veldig stor akkurat her. Det er jo steinhardt. Og så lite snø, så ikke det er noe issue oppi her, altså. Nei, men jeg får komme opp resten av bakken. Her har vi brua som går over rett bortenfor Hansbu, og enda litt lenger bort ligger Rævhellerne over der. Det er ikke så veldig langt til Rævhellerne, men jeg er litt sånn usikker på hva jeg skal gjøre for noe, for akkurat her sånn så er vinden ganske grei. Det er ikke noe sånn her superkoselig plass, men det er ikke så nøye. Jeg skal være mesteparten av tiden i teltet likevel. Men jeg tenkte jeg skulle gå rundt hjørnet her, og så ser jeg hvordan det er før jeg bestemmer meg. Men det er mulig jeg går sånn at jeg ser Rævhellerne, og så hvis det er like bra der som det er her, så slår jeg opp et eller annet sted borti der. Hvis ikke så går jeg tilbake hit. Her renner elva også, så kanskje jeg kan få tak i vann. Slipper jeg å smelte, går litt kjappere. Det får vi se. Førsteinntrykk av Fjellheimen-teltet. Nytt som du skjønner hvis du følger kanalen. Så ser bra ut. Det eneste som jeg stusser litt på, det er den fasongen som er bak her. Akkurat som jeg ikke har fått strammet opp godt nok. Det som skal være mot vinden. Men så er den helt annerledes. Det er kanskje fordi han er brattere på den siden her enn han er borte. Men vi får prøve, og så ser vi. Men nå skal jeg ned til elva her, og så skal jeg se om jeg får tak i noe vann.
Hei og velkommen til mitt nye hjem. Det er ikke fint da? Lyst og rødt og gult og flott. Grunnen til at jeg kjøpte det er at det er 2018-modell. Den Svalbard High Camp som jeg har, det er en 2011-modell, så jeg synes den er litt klønete å sette opp alene. Og på grunn av de kryssende stengene på Svalbard så blir det litt klønete å sette opp. Her er det 3 stenger. Det er jo et vanlig tunnel. Mye enklere å sette opp. Jeg hadde jo tenkt å bruke det i går også, men da ble det hytte, gitt. Jeg vet ikke om jeg sa det i går, men det tror jeg jammen er første gang. Jeg er på tur sånn, jeg har tatt inn i hytte. Liker meg best i telt, da. Og halvtime før jeg skulle dra i dag, så kom det jammen en fyr forbi. Han kom fra Rævhellerne. Hadde startet grytidlig. Han skulle videre til Tuva. Hadde gått fra Finse. Han var fra Polen. Han bodde i Statene. Så han hadde en sånn liten ferie her borte. Han hadde vært her mange ganger. Så tok han seg en sjokoladebit og drakk litt te, og så skravlet vi litt. Og så dro han videre. Så pakket jeg, og så gikk jeg. Så det var hyggelig. Jeg er liksom ikke... Hvis jeg hadde liksom rent inn med en haug med folk på kvelden, det synes jeg hadde vært slitsomt. I hvert fall når du er sliten og sånne ting. Det er det jeg synes er litt sånn... Det er jo hyggelig, det er ikke det, men når du er sliten og har lyst til å gå og legge deg og kommer masse folk i det og sånn, nei, det er hyggelig å treffe folk og prate med folk og sånn, men akkurat når jeg skal lande for kvelden og sover urolig og da synes jeg det er greit å være alene. Nå var jeg det i går da, så det var jo helt suverent. Det var jammen slitsomt å gå i motvind hele veien i dag, altså. Skal jeg sjekke hvor langt det ble. Skal vi se, hvor er den lomma nå? Skal vi se, om jeg klarer å finne ut det her. Ja, 11 kilometer. Men 11 kilometer i motvind, det er slitsomt, altså. Kjenner det? Slapp av, den er med. Jeg var skikkelig sulten. Jeg har spist 2 sjokolader på turen. Det gikk litt fort når jeg dro, så jeg glemte å legge det andre lett tilgjengelig. Så det lå liksom i bånden av pulken, og det gadd jeg ikke å begynne å styre med på turen. Så jeg får spise litt nå. Kose meg, ja. Ha det helt suverent. Det blåser ikke så aller verst her heller. Da blir natta litt roligere. Deilig.